Bob prater. Snakke. Det er det han er mester på, da. Selvsikker. Åh, så fin. Nå kan jeg bare prøve på noe. Han er jo bare 4 år, da. Jeg Jeg synes det er dritbra til å være 4-åring. Jeg synes han gjør det egentlig. Han er kjempeflink. Hun gir ikke skjenkler engang, hun bare prater. Smatter på den. Han prøvde å stoppe med noe skjenkler, da. Det var en bra runde da, faktisk.